Rasjonale funksjoner. En ligning på formen et polynom delt på et annet polynom er en rasjonal funksjon. Så p av x og q av x er her polynom. La oss se på et eksempel på slike funksjoner hentet fra bedriftsøkonomi. I den tidligere video i forbindelse med salg av iPhone ved ekspert, så var altså den totale kostnaden gitt ved denne kvadratiske funksjonen, eller andregradspolynomet om du vil. Altså 75x i andre pluss 150x pluss 85.000. Her er altså x etterspørselen, eller antall solgte iPhone'er. Så x er her etterspørsel, eller altså en mengde. Antall solgte iPhone'er. Den tilhørende totale gjennomsnittskostnaden, TEK, altså total enhetskostnad, er gitt ved den totale kostnaden delt på antall enheter som vi selger. Så TEK, total enhetskostnad, er gitt ved totalkostnad delt på antallet vi selger. Og da skal vi først plotte TEK av x i et begrenset intervall, altså innenfor denne definisjonsmengden mellom 0 og 500. Oppgave B. Hvor mange telefoner må selges for å minimere den totale gjennomsnittlige kostnaden? Og det skal vi løse grafisk. Og til slutt, hva er den tilhørende enhetskostnaden, det vil si hva er den minste verdien som T kan ha? Og både oppgave A og B skal løses grafisk. La oss se på det og starte med å plotte total enhetskostnad. Det er altså denne funksjonen, og som alltid i forbindelse med plott så er det lurt å lage en verditabell. La meg bare skrive opp funksjonen som vi skal plotte, som var lik. I dette tilfellet så var det et andregradspolynom, 0,75x i andre pluss 150x pluss 85.000 delt på et førstegradspolynom, bare x. Så gjør vi som før, lage en verditabell, velge verdier som ligger mellom 0 og 500, starte på 0, 50, 100, 150, helt opp til 500 blank. Regne ut tilhørende funksjonsverdi. Legg spesielt merke til at når x lik 0 er et ulovlig valg. Det er fordi at vi har aldri lov å dele på 0. Så det er veldig viktig å huske på at da skriver vi bare ulovlig inn i verditabellen. Så når det er gjort, så får vi dette som resultat. Dette er altså total enhetskostnad som funksjon av antall solgte iPhone'er. Og når vi da skal finne hvor mange som skal selges, altså finn x, som gjør at den blir minst, så ser vi det her, at der er et minimum. Trekker vi her ned, dit nå, og da får vi at x'en er her tilnærmet lik 335. Den tilhørende, da har vi gjort B, altså for å minimere kostnaden per mobiltelefon for den butikken som skal selge det, så er det lurest å selge 335 iPhone'er. Den tilhørende enhetskostnaden skal vi også finne, og det er altså den tilhørende funksjonsverdi. Og det ligger cirka her på TEK min, som er lik ca. 655. Så da kan vi skrive svaret på følgende måte. Det er sånn, når vi skal løse det grafisk, så er argumentet utifra figuren ser vi at, type argument. X er tilnærmet lik 335 når
Vi ved bunnpunktet til T-funksjonen. Ut fra figuren ser vi at den tilhørende funksjonsverdi ca. 3,55, og da har vi også funnet ut enhetskostnaden til bedriften.